Velkommen til dagens frokostmøte i regi av Bioteknologirådet. Mitt navn Elisabeth Grobel Underserud, og jeg jobber i sekretariatet i Bioteknologirådet. Og dette møtet strømmes direkte på våre Facebook-sider og vår nettside. Og dagens tema forskning på tidlig embryo. Og det veldig spennende tema, fordi egentlig har vi ikke visst så mye om hva som skjer akkurat de første timene etter at en eggcelle og sædcelle har smeltet sammen. Og takket være den enorme utviklingen som har skjedd i molekylærbiologiske teknikker, så har man nå fått økt forståelse for hva som skjer på gennivå, akkurat i denne kritiske fasen av utviklingen. Og det en glede å presentere dagens foredragsholder, professor Arne Klungland på Universitetet i Oslo. Han forskningsleder på avdeling for mikrobiologi, og han har jobbet med dette temaet i mange år. Og det ikke så mange forskere i Norge som har en så god CV som Arne Klungland. Han tok doktorgrad i 1994 hos Erling Seberg på Rikshospitalet, og så flyttet han til London, til Clare Hall, hvor han jobbet tett med Thomas Lindahl, som fikk Nobelpris i kjemi for et par år siden. Og Arne Klungland driver en stor forskningsgruppe på Rikshospitalet, hvor de jobber med epigenetikk, stamceller, genredigering, og da ser på den tidlige fasen i embryoutvikling. Så velkommen til deg, vi gleder oss. Tusen takk. Jeg begynner med å si god morgen. Jeg litt usikker på om embryoforskning et godt tema for en frokostforedrag, men jeg skal prøve. Og så regner jeg kanskje med at det noen i forsamlingen her som kan alt det jeg skal si. Og så er det kanskje noen som skjønner lite av det jeg skal si. Og så håper jeg de fleste sånn midt imellom. Hvor mange det her som har hørt om histoner? Wow, ja. Jeg blir stort sett veldig overrasket over hvor mye folk kan, så da bare setter jeg i gang. Det på en måte bare bytte litt av det jeg ikke tenkte å snakke om. Jeg skal bare si litt om hvem jeg er. Jeg skal si litt om embryoutvikling, der jeg bare en liten film. Og så blir det litt om forskning på epigenetikk i forbindelse med embryoutvikling. Og til slutt, hvis det tid, litt om CRISPR, som på en måte en ny fantastisk teknologi for å endre gener. Og for meg så er det litt uvanlig at når folk spør om jeg vil holde et foredrag, så er det mange ganger, ja, og så skal vi spørre Helge også. Og Helge, det min enige tvillingbror, som dere ser på bildene der. Så det bare for å si at det kanskje litt av bakgrunnen for at jeg var interessert i genetikk når jeg var ung. Så jeg tok hovedfag på Universitetet i Oslo. Det var akkurat i den tiden på slutten av 80-tallet, der det switchet fra klassisk genetikk til molekylær genetikk. Så i hovedfagsoppgaven min så hadde jeg åker ut på Ås, der jeg krysset byggplante, akkurat som Mendel gjorde med erteplante mye tidligere. Så ble jeg soldat. Jobbet et år på Forsvarets forskningsinstitutt, der jeg traff veilederen min, som var ekstremt god i genteknologi. Og så reiste jeg til London, der jeg var i 5 år og jobbet som postdoc. Var heldig å jobbe med Thomas Lindahl, som dere hørte fikk Nobelprisen akkurat. Det en slags digresjon, men jeg vil bare gjerne si at han gifta seg forrige måned, så det er aldri for sent. Og så var jeg gjesteforsker et år på IGBMC i Strasbourg. På den tiden jeg var i London, da begynner jeg å jobbe med det som heter knockout-mus. Det hvordan du kunne lage en mutasjon i akkurat det gen du ønsker i en mus. Og det var på en måte på den tiden jeg begynte å jobbe med embryo. For da må du endre et befruktet egg før den blir satt inn i musa. Så dette er plassen jeg i dag på Rikshospitalet. Der. Jeg skal bare vise en liten snutt. Dere kan gå hjem og helt sikkert finne denne på YouTube. Det bare en illustrasjon her av en eggcelle.
som blir, kan vi si, angrepet av million sperm, og der en sperm til slutt kommer inn I eggceller. Og dette kanskje det viktigste lille sekundet. Det viser at det en ekstrem utveksling av signaler mellom sperm og egg. Sperm og egg, som jeg vil vise senere, programmert helt forskjellig. Så det utrolig viktig at akkurat når celler deler seg til 4 til 8 I de tidlige embryo, så må du starte et helt nytt program med gener som blir skrudd på. Av og til pleier jeg å si forenklet at hvis en får kreft I voksen alder, så det bare på grunn av at gen har slått seg på, som var veldig viktig på embryoutviklingen. For på embryoutviklingen, da må du ha utrolig rask celledeling, men senere I livet det veldig viktig å slå av den celledelingen. Så det betyr at det kan være akkurat det samme genet som viktig under embryoutvikling, som kan gi kreft mye senere. Og da spørsmålet, hvordan slår du på av gener? Og det det epigenetikken handler litt om. Jeg prøver meg med en slags definisjon på epigenetikk. Så epigenetikk, det arvelige prosesser, det vil si som kan arves fra en celle til neste celle, eller fra et individ til neste individ. Det må styre genfunksjon, men det skal ikke endre sekvensen av DNA. Og hvis vi lar DNA se sånn ut, da ser dere her at det DNA-molekyler, så det noen metylgrupper på DNA. Og de kan være helt avgjørende. En metylgruppe kan være nok til at genet blir slått av, og hvis du tar vekk metylgruppa igjen, så blir genet slått på. Så du har fortsatt det samme genet, men det metylgruppen som bestemmer om det blir slått av og på. Så det et lag til med genregulering som utrolig viktig, og det at DNA I celler, det pakket I noe som heter kromatin. Og der der histoner. Og histoner, de blir også modifisert av akkurat de samme gruppen som på DNA. Og de kan også være viktige for å slå på og av et gen. Så hvis vi sier det det som kodene, her har dere eksempel på cytosin som kodet I DNA, adenin I RNA og lysin på histon. Og det som poenget det altså at det kan være metylgrupper som endrer egenskapen til cytosin. Det kan være I ulike posisjoner. De finnes også på RNA og de finnes også på histoner. Og det som gjør de veldig spennende, det at man kan ta de av og sette de på. Og det finnes et sett med enzymer som setter de på, og det finnes et sett med enzymer som tar de av. Og så det et tredje sett med enzymer som veldig viktig, og det de som binder til deg. Jeg skal vise et bilde av det senere. Men det altså de metylgruppen her, det kan være andre kjemiske grupper, som med på å styre hvilke gen som blir skrudd på og av. Det har vært litt forskjellige teorier. Alle vet jo at vi har veldig ulike celler I kroppen, og en hudcelle veldig forskjellig fra hjerteceller, som veldig forskjellig fra en celle I hjernen, som igjen veldig forskjellig fra et egg. Og August Weismann, han kom med en teori veldig tidlig, og det var at under embryoutviklingen så mister cellen DNA. Og når de mister DNA, så gjør de at de blir spesialisert. Det var på en måte en veldig god teori for over 100 år siden, men det var ikke rett. Og kanskje et av de endelige bevisene på at det ikke var rett, det var Dolly, som var den første klonet pattedyret. Det betyr at for Dolly så kunne du ta en hudcelle, du kunne reprogrammere henne, erstatte henne og sette henne inn I egget,
og en hudcelle ble til et helt nytt individ. Så det betyr at den hudcellen, den må inneholde all det DNA du trenger for å lage alle cellene. Så jeg tok med et par slides sånn, i veldig all enkelhet, som jeg tror alle dere kan. Men det er verdt å bite seg merke i at hvis du hadde kjørt denne sekvensen her over skjermen med en sånn kodenhet i DNA per sekund, så ville det tatt 4 timer før et gen hadde gått forbi skjermen, og 95 år måtte den sekvensen ha gått før genomet i en celle hadde gått forbi på skjermen. Så det er på en måte en helt ufattelig lengde. ATG er alltid starten på et gen. Jeg prøver å være startfan, så jeg satt på den. Det er ikke lett i, det har ikke vært lett de siste 20 årene. Men det som bestemmer, det er veldig viktig, det er hvor mye du skal lage av et gen, og henne du skal lage det. Og det blir bestemt av oppstrømssekvenser. Det blir bestemt av kjemiske grupper på DNA. Og her er det satt inn en metylgruppe på cytosin. Den metylgruppen gjør ingenting med DNA. Det er helt som vanlig DNA. Men det er sånn en metylgruppe ser ut. Jeg tok bare med den for at dere som kjenner alkohol bedre enn metyl, så er dette alkohol. Men det er det som er viktig. Det er at når du har en liten metylgruppe på DNA, den gjør ingenting. Men hvis du binder den til et stort protein, så gjør det masse. Og det inneholder altså A- og på-knapper for gener. Og i dette tilfellet, hvis du har en cytosin som er metylert, så vil det binde et protein som stopper gener. Så det betyr tidlig under utvikling av embryo, så kan du cellen bare ta vekk den metylgruppa, så blir genet satt på. Når cellen har delt seg nok, så kan du sette på den metylgruppa igjen, så blir genet slått av. Og derfor tok jeg med denne her som illustrerer hvor enorm reprogrammering der er under utvikling. PGC, det er umodne kjønnceller som finnes i fosteret. Jeg er mer kjent med mus enn med mennesker, så et museembryo, de har en graviditet på 21 dager. Etter 12-13 dager så skjer dette i mus. De har umodne kjønnceller, mange tusen, som er DNA, har veldig mye metylering, og i løpet av en dag så forsvinner 90% av den metyleringen. Så mens du modner sperm og modner egg, så kommer metyleringen tilbake. Og så skjer befruktningen her. Og under befruktning så er det mye metylering på DNA. Og rett etter befruktningen så er det en enorm rask fjerning av metylering. 90% av all metylering på genene. Det er snakk om mange tusen metylgrupper som blir fjernet. Dere vil se at det er litt igjen. Det skal jeg ikke snakke om, men det er noe som mange ganger heter imprintet gener, som der metyleringsmønsteret blir arvet. Så når embryo utvikler seg, det kommer til blastocyst, kanskje etter 3-5 dager etter befruktning, så kommer metyleringen tilbake. Da begynner du å sette på et nytt program. Det er en ting til som skjer, og det er at for det vi som menn kanskje ikke liker å høre det, så er det faktisk sånn at i et befruktet egg så er det nesten ingenting mRNA ifra sædceller. Nesten alt mRNA er maternelt ifra egget. Så rett under befruktning, så nesten alt det mRNA som finnes her, det er ifra egget. Og så rundt befruktning, så blir alt det mRNA degradert. Og så rett etter befruktning, så kommer nytt mRNA
som selvfølgelig da kan være både ifra mor og ifra far. Og dette heter maternal to zygotic transition. Det sikkert veldig lett norsk uttrykk for det. Jeg tok med et par tvillingsslide, som viser bare litt av den forskningen som blir gjort på tvillinger som er monozygote eller enegger. Det bare for å vise at det noen enkle ting en kan gjøre for å måle arvbarhet av egenskaper. Og det at hvis du ser samsvaret mellom enegger tvillinger og toegger tvillinger på en del egenskaper, så kan du bestemme litt hva som er miljøbestemt og hva som er genetisk bestemt. Hvis du ser på høyde, så vil enegger tvillinger være mye mer like på høyde enn toegger tvillinger. De vil ha mye mer likt blodtrykk og diabetes type 1 og faktisk schizofreni. Og utifra det så kan du si litt om hva arvbarheten er. Jeg vet at dette ser veldig vanskelig ut nå, men jeg skal prøve å forklare det veldig enkelt. Det et av de første studiene som kom på epigenetikk i enegger tvillinger. Og det de ser på, det hvor like enegger tvillinger rett etter fødsel, og hvor like de 50 år senere. De hvite boksene der, de bare refererer til den ene kodenheten i DNA, cytosin, som ikke er metylert, og en svart boks her, det betyr at den er metylert. Så du ser bare egentlig på 3 år gamle tvillinger, det er forskjellige gen, det svarte viser hvor mye metylert de i tvilling 1, tvilling 2, tvilling 1, tvilling 2, tvilling 1, tvilling 2. Så det dere ser, det i hvert fall at når de 3 år gamle tvillingene, så har de nesten helt identisk metylering av genene sine. Og hvis dere ser 50 år senere, så ser dere, vil dere også se mange likheter, men dere vil se også at det begynner å bli veldig mange forskjeller. Og det er kanskje noe av det spennende med epigenetikken, at det er ikke bare genetisk koder, det blir jo påvirket kanskje av hva du spiser, hva du opplever, hvilke sykdommer du har. Så det er ikke så enkelt som vi kansellerte i genetikk for 20 år siden. Det er mange miljøfaktorer som kan påvirke uttrykk av gener. Da jeg tilbake til epigenetikk-slidet, som nesten likt det jeg viste helt i starten. Igjen, DNA er metylert, og så finnes det histoner der DNA gjenger 2 runder rundt, litt til det neste, 2 runder rundt, litt til det neste, 2 runder rundt. Og de histonene her, de jo modifisert, kjemisk. Og den, for eksempel metylgruppa som sitter her, den like viktig for å skru på og av gen som den metylgruppa som sitter her. Og da vi plutselig tilbake til høna og egget. Hvis det et merke her som gjør at du skruer et gen, og det et merke her som gjør at du skruer et gen, så spørsmålet, hva som kom først? Og det tror jeg vanskelig å svare på. Vi tror av og til det kommer først på histon. Dette bildet jeg har vist før. Jeg viser det bare om igjen, for jeg skal prøve å presentere et studie vi har gjort i løpet av de siste 5 årene, der vi ser på hva som gjør at genene skrur seg på akkurat etter befruktning. Så altså, hva som er spesielt med epigenetikken i egg og i en tidlig befruktet celle. CHIP, det noen av dere som har hørt om, det heter kromosomimmunoprecipitering. Det bare en måte å finne ut
hvilke kjemiske modifikasjoner som finnes på histoner. Og normalt så trenger folk 1 million celler for å jobbe med det. 1 million celler høres mye ut, men det er veldig lite. Så vi tenkte, ok, kan vi gjøre det med 500 celler? Og hvis vi kan gjøre det med 500 celler, så kan vi gjøre det på egg og små embryo. Når vi jobber med mus som modell, så kan vi kanskje få opp til 50 egg modne ifra ett individ. Det virker kanskje også litt uforståelig, men dette er bare sekvensen på DNA på et kromosom. Og hver gang det er en topp her, så betyr det at akkurat der fant vi en spesiell kjemisk modifisering av et histon. Vi kaller det H3K4ME3. Det betyr bare at det er histon nummer 3. Det er en aminosyre som heter lysin, og på den er det 3 metylgrupper, ikke 1, men 3. Og det finner du en topp der, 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 der. Og det som er stilig, det er at hvis du prøver å finne ut henne der er gener på samme kromosom, så finner du ut at hver gang det er en topp her, så er det alltid et gen. Der er et gen. Der er det gener. Så det er akkurat den modifiseringen på histone, det er jo viktig for å bestemme hvilke gener du skal skru på. Jeg glemte å si at dette er på en måte tatt et år. En kode, det betyr bare at det er det du finner i databasen. Det er samlet opp ifra veldig mange studier som samler har sagt at ok, det er sånn det ser ut. Så prøver vi om vi kan gjøre det med 100 000 celler, 10 000 celler, 1000 celler og 500 celler. Og dette er gjort på stamceller, altså ikke på kjønnceller. Og da ser du, ok, vi får akkurat det samme resultatet, men mange ganger når du bruker få celler, så begynner det å bli litt mer sånn rufsete. Jeg skal bare vise et par bilder av hva vi fant. Og det vi fant i hvert fall, det er at egget, hvis dere ser på det her, er helt forskjellig fra alle andre celler som blir studert. Og dette er altså den markøren vi så på, som det er enormt mye av i egg, så forsvinner den helt i en lang strekning. Den strekningen her ser ikke så lang ut, men det er altså 500 000 kodeenheter. Og så kommer den tilbake litt her. Og det som er kanskje en ekstremt god kontroll, det er at hvis du i samme område prøver å finne ut, ok, er DNA metylert? Vi vet at DNA-metylering, det gjør at du ikke at du skrur av genet. Og hvis du ikke sammenligner den sekvensen her med den på toppen, så ser dere at den er perfekt antikorrelert. Så det vi fant er at akkurat der du metylerer histone, der må du ta av metylgruppen ifra DNA. Men kanskje det aller viktigste, det er at der er et program for å skru på gener i et egg som ikke finnes i noen andre celler. Så hvis den tror at den jobber med stamceller i kultur, og at de skal tilsvare et egg, så gjør de i hvert fall ikke det. De tilsvarer kanskje det du finner rett etter befruktning. Og det har jeg med her. Og spørsmålet er altså, nå har vi gjort det på DNA som vi renser ut. Kan vi se det samme inni en celler? Og det kan vi. Her merker vi det samme med tylgrupper med grønt. Og så ser vi, der er masse inni et egg. Dette er egget fra en mus. Og så prøver vi igjen. Finnes dette i sperm, den modifikasjonen? Nesten ikke. Det finnes enormt mye i tidlig egg og rett etter befruktning. Og så rett etter befruktning når du skal aktivere genene i det nye individet, så forsvinner de igjen. Så det er altså med på å bestemme hvilke gener som skal bli aktivert i et bittelite embryo.
Jeg skal alltid bort der og skifte, så jeg glemmer vekk at jeg har fjernkontrollen her. Det er bare for å vise at vi jobber sammen med noen på fertilitetsklinikken på Rikshospitalet, som er veldig gode. Nå er det litt dårlig lys, men de kan også lage et 3D-bilde av kromosomene i et egg, der de farger en modifikasjon på kromosomet grønt. Så den gruppen vi studerer, det er den som var grønn her. Jeg tror jeg kan holde på noen minutter, så derfor skal jeg til slutt snakke litt om noe som heter CRISPR. Og det er på en måte ingenting med epigenetikk å gjøre, men det er et verktøy som ble oppdaget bare for noen få år siden, som helt sikkert kommer til å bli en Nobelpris om noen år, når de som oppdager det er ferdig i rettssalen med å bestemme om hvem som har patentrettigheter. Det er et helt utrolig system. Vi har hatt systemer kanskje i 30 år der vi kan gå inn i en celle og endre et gen med noe som heter homolog rekombinasjon. Og det hadde en frekvens på kanskje 1 av 1 million. Så hvis du introduserte noe i 1 million celler, så var det en celle som endret genet sånn som du ønsket det. Og så kom CRISPR. Og da er det ikke lenger sånn at du endrer en av en million, men du endrer kanskje 80-90% av celler. Så kanskje nesten hver celler blir endret. Jeg har et slide senere der jeg skal fortelle bittelitt mer om akkurat strategien. Men spørsmålet er selvfølgelig genterapi. Kan du bruke CRISPR for å endre gen i et individ? Og i dag kan du ikke det. I dag er det for usikkert med at i tillegg til å endre akkurat det du ønsker, så kan det endre noe feil. Men jeg må bare legge til at det er allerede i bruk i behandling. Og sånn som det kan brukes i behandling i dag, det er at du kan ta ut celler fra en pasient. Du kan dyrke de i kultur, du kan endre de med CRISPR, og så sette de tilbake igjen. Så når folk spør om dette kommer i bruk i behandling, ja, det er allerede i bruk i behandling. Det som er det store spørsmålet er, ok, kommer det i bruk i behandling for et helt individ, for et lite embryo? Det vil vel tida vise. Så spørsmålet er, henne du kan gå inn og behandle. Det er veldig vanskelig å behandle et voksent individ, det er lettere å behandle et embryo, for da kan du lettere spre det til alle cellene. Men CRISPR starter på en måte med litt andre ting. Så bare helt for en 10 år siden så kom det noe som heter TALEN. Det var på en måte et system der du kunne lage deg 2 proteiner som gjenkjente DNA-sekvenser. Så du gjenkjente en DNA-sekvens her, og en DNA-sekvens her, og så bare kobler du på 2 enzymer som kutter DNA. Og når du gjorde det, så fikk du et dobbelttrådbrudd i DNA. Og det er nok til å ødelegge et gen. Og det høres ikke noe lurt ut å ødelegge et gen, men det er faktisk veldig lurt å ødelegge et sykdomsgen i dominante sykdommer. Men CRISPR er altså annerledes. Det er basert på at du lager en sekvens som ser sånn ut. Det heter guide RNA. Du har en sekvens som lager en loop, så har du en sekvens som matcher helt perfekt den biten av DNA du vil ødelegge. Og så vil dette kutte DNA, så akkurat her og her kutter du DNA. Da kan du velge. Du kan gjøre at det bare blir limt sammen igjen, gjerne etter at det har forsvunnet noen biter, eller du kan til og med sette inn noen nye biter av DNA. Så i teorien, og i praksis hvis du jobber i laboratoriet, så er denne metoden veldig anvendelig for å ødelegge et gen, og for å sette inn og reparere et gen. Og det som er spesielt, er at metoden, det er et slags forsvarssystem i bakterier, men det fungerer i alle organismer de har prøvd. Så det er prøvd på
i museceller. Dette er C. elegans, ku, sau, og selvfølgelig det er prøvd i celler hos mennesker. Det bryr seg ikke om hvordan art det er. Men det er et stor forskjell på hvordan du eventuelt kan anvende det. Som sagt, hvis du har dominante sykdomsgen, da er det mange ganger sånn at du har ett gen. Det er ikke sånn at genet ikke fungerer. Det er sånn at genet gjør noe feil. Så der er du to gen som gjør noe rett. Det gjør noe rett, det gjør noe feil. Da er det nok å ha ett feil gen for å få en sykdom. Det som er vanligst, det er at vi har recessive sykdommer. Det betyr at du har to kopier av genet, begge må være ødelagt. Og hvis du ser på det eksempelet her, så er det ett gen som fungerer, og så er det ett som bare ikke fungerer. Det gjør ikke noe feil, men det fungerer ikke. Det er vanligvis bare et gen som ikke lager. Her har du en mutasjon, så du får ikke noe protein. Her har du en mutasjon, men du lager feil protein. Så det betyr her. De her er helt friske. Her er du to defekte gen. Hvis du skal bruke CRISPR her, så må du reparere det genet, sånn at det lager et protein som gjør det det skal. Hvis du har en dominant sykdom her, så er det nok å ødelegge det ene genet. Og det er mye lettere. Du har allerede et friskt gen, og det er nok. Og hvis den da tenker seg to veldig alvorlige sykdommer, så er det ene Huntington sykdom. Kanskje det er noen i salen her som er såpass voksne at de husker det bedre som setesdalsrykker. Det er et helt perfekt allel, og så er det et som er defekt. Og det som er defekt, det har en sånn ekstra sekvens, CAG, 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 CAG. Det er en veldig lang repetisjon, som gjør at du setter inn mange aminosyrer, glutamat, i et protein. Det gjør at det proteinet faller ut inne i cellen, og fører til celledød, særlig i hjernen. Men det betyr at hvis du kunne bare ødelegge det ene genet, vil faktisk pasientene bli helt friske. Her er det mye vanskeligere. Her er det noe som heter kokainsyndrom, som er en recessiv sykdom. Du må ha to mutasjoner som ødelegger begge genene. Det betyr altså at du får ikke det proteinet som heter kokainsyndromproteinet. Det betyr at du må reparere genet for å få det til. Det kan du jo lett gjøre med CRISPR i cellekultur. Men det er ikke så lett å gjøre det i en hel organisme. Jeg glemte at jeg hadde det i rød skrift jeg skulle si. Så er spørsmålet, er det noe som kan gå galt med CRISPR? For det første, altså begrensningen med CRISPR, det er at du kan ikke bare injisere de i blodet, og så gjenger det til alle cellene. Det er veldig mange celler der det er dårlig tilgang til. Du kan tenke deg at du kan pakke det inn, den sekvensen her, pluss noe som lager enzymer. Du kan pakke det inn i virus, og så kan du infisere en pasient. Men det er mange ganger ikke effektivt nok. I tillegg, hva som kan gå galt, det er selvfølgelig at det vil ikke korrigere alle cellene. Det trenger de ikke heller. Det kan føre til at noen celler dør. Det gjør faktisk ingenting, for vi har så mange celler. Det kan føre til at gener som styrer celledeling blir mutert. Det er farlig. Og det er der også eksempel på fra litteraturen på andre metoder, at når du skal kurere en sykdom, så lager du andre. Så det er alltid snakk om sikkerhet. Og hvis du gjør det i laboratoriet, så kan du lett velge ut de cellene som er rett. Du kan produsere mange av dem før du setter dem tilbake i pasienten. Hvis du gjør det direkte i en pasient eller direkte i et embryo, så må det være veldig sikkert. Så er det jo sånn at hvis du for eksempel er 75 år gammel og har kreft,
og eventuelt kan bruke CRISPR for å slå ut de genene som fører til kreft, så du ikke så opptatt av om man gjør noen andre feil. Du trenger for eksempel ikke bry deg om det blir feil i kjønnscellen. Du sannsynligvis ferdig med å formere deg. Så på en måte, du kan alltid tillate at noe gjenger feil, men i utgangspunktet så skal det være så sikkert som mulig. Det var det jeg hadde tenkt å si, og det betyr at det er i hvert fall tid til spørsmål hvis dere har det. Tusen takk for et veldig spennende foredrag. Et spørsmål fra meg først. Jeg vet at CRISPR på en måte det kuleste som skjer innen molekylærbiologi akkurat nå. Men slik som lovverket i Norge, så det ikke lov til å gjøre CRISPR på humane embryo innen forskning. Hva tenker du om det? Det behov for en lovendring på det området? Jeg synes ikke det behov for en lovendring i dag. Kan si på forskningsgruppen så det jo fortsatt sånn at nesten all forskning skjer på modellorganismer. Og nå viste jeg noen studier vi gjør på mus. På mange andre studier bruker vi zebrafisk. Da kan vi lage mange millioner egg. Så i alle fall i forskning så kan vi i utgangspunktet bruke litt andre modellsystem som lettere. Men hvis den tenker seg at det en gang skal inn i klinikk og behandling, så må det selvfølgelig utprøves. Men jeg tror ikke det nødvendig i dag. Nei, takk. Det noen spørsmål fra salen? Nei, det var da veldig stille. Da kan jeg stille spørsmål til, mens dere tenker det litt om. Internasjonalt så vet jeg at det har vært en veldig diskusjon om man skal tillate forskning på humane embryoer lenger enn 14 dager, for slik som lovverket i dag, så kan man da forske på et tidlig embryo i laboratoriet, og så må det destrueres etter 14 dager. Og det flere som har tatt ordet for at man ønsker å skyve på den grensen, fordi det så mye som skjer i utviklingen fra 14 dager, og da skyve på det fram til 28 dager, for eksempel, før man må destruere embryo. Det noe du tenker på? Det behov for det for norske forskere? Jeg i hvert fall helt sikker på at det ikke et politisk miljø i Norge i dag for å endre grensen. Jeg må igjen svare litt det samme, at i dag føler vi at vi kan bruke andre modellsystemer for å svare på de spørsmålene. For meg 28 dager litt for lenge. Ja. Takk. Ja, da siden det ikke noen spørsmål, så ønsker vi å takke for at dere kom. Veldig hyggelig at så mange møtte opp. Takk for i dag og god tur hjem.